Hei Erna, du pleier å gi bøker til jul, men jeg ønsker meg noe litt annet. Fullskala CO2-fangst og lagring, CCS. Dette er et nødvendig klimatiltak for å redusere CO2-utslippene og for å nå klimamålene. FNs klimapanel peker på CCS som avgjørende for å bremse klimaendringene. CCS er det eneste som kan få til store nok utslippskutt i industrien. Derfor ønsker jeg meg CO2-fangst både ved avfallsforbrenningen på Klemetsrud og ved sementproduksjonen i Brevik. Norge kan bli et foregangsland på CO2-fangst og lagring. Så Erna, ingen jul uten pepperkaker, ingen klimamål uten CCS. God jul fra Bellona.